Lego Games. Bygg Minotaurus-spillet og spill det med vennene dine. Bygg og kast terningen, men se opp for den mektige Minotauren. Hvem kommer først til tempelet og vinner? Minotaurus, et kult spill fra Lego Games. Du finner det i spillavdelingen. Nytt fra Lego Games. Pirate Plank. Tving vennene dine til å gå planken. Men pass deg for de sultne haiene. Pirate Plank fra Lego Games finnes i spillavdelingen. New from Lego Games. Search the secret chamber inside Ramses Pyramid. Memorize the crystals and take Ramses' treasure. But beware of the cursed mummy. Challenge your friends and family to play Ramses Return from Lego Games. Find them in the game section.